vi kommer til å være litt strengere enn vi var i fjor. Og da skal jeg bare vise sånn, sånn i dipsen. Så er det ned til 90 grader, og da kommer Edmund til å stå her og så markere 90 grader. Og så må han opp og markere strak arm. Enig, Edmund? Ja. Så er det bare maks rep. Og så, det er sånn i knæbøy at tricepsen skal være 90 grader med, parallelt med. I markløft så hadde vi noen i fjor som på en måte slapp unna med å sprette vekta, men nå i år så må vi komme til å være nøye på at det er opp og så ned. Nei, det er stopp i bånd, ikke sant? Den skal ligge død. Ja. Men vi må ikke gjøre sånn, vi må ha den helt opp. Sånn. Maks reps. Og så er det ikke lov å bruke med lengre tid enn ett minutt. Det er lov å bruke reimer. 1,5 ganger kroppsvekt. Nå er vi spent på å se hva Kjell Eivind gjør. 130. Ja, vi kan ta oss i runde den til at du kjøper 195. Ja, det er 133,7 i hvert fall. Ja, så da bare runder vi litt ned på det. Så vi får det med 195. Jeg har ikke kjørt mat opp i det siste. Nei, men det er greit. Det tåler vi. Du må ikke vinne, Kjell Eivind. Det handler om å delta og spørre Knut om det. Var det nettopp du sa, Edmund, at du skal ta like mange dips som... Han som vinner det. Du har jo så lett. Merkeløft også, eller? Nei, dipsen. Dipsen. Hvorfor skal du ikke være med å konkurrere? Hæ? Hvorfor skal du ikke være med å konkurrere? Det blir litt flaut forresten. Det er for god. Det blir flaut forresten. Nei, det skal jo være en, det skal være en sånn familiekonkurranse det her. Ikke noe, ikke noe profesjonelt? Nei. Kan du ikke gi en liten... hvorfor du har begynt å arrangere denne konkurransen? Nei, jeg synes det er kjempemorsomt å få folk til å komme og gjøre disse øvelsene. Nå skal Kristine kjøre først her nå, så vi er veldig spent. Kom igjen. Fire er bra! Kom igjen. Fem! Press opp. Press opp. Seks! Takk. Sju! Kom igjen. Åtte! Herregud, jeg har aldri trodde du skulle føre så mange. Ni! Kjempebra! Nydelig. Kom igjen, kom igjen. Ti! Ja! Ja, kjempebra. Det var helt bra. Ja, sett i gang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Pumpen kommer en gang etter melkesyre. 20, 21, 22, 23, kom igjen, ikke gi da! 24. Flere inne, kom igjen! 24. Godt jobba! Kom igjen! Fantastisk! Og kom igjen! Og 24. Og fikk ikke det siste. Godt jobba! Hvor mange blir det, Sander? Sist gang jeg tok det, så var det... lå jeg rundt 22. Ja. Nå må du slå det i dag. Ja. Satsa på minst 25, da. Skal prøve det. Yes, kom igjen! Er det? Han er det? Helt høyt! 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! 20! 21! Kom igjen! Presse! Kom igjen! Kom igjen! 3! Ja! 4! Kom igjen! Ikke vekk! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ikke vekk! Kom igjen! Ikke vekk! Kom igjen! Kom igjen! 24! 24 blir ny pers da. Ja. Gratulerer. Tusen takk. Dritbra. Og nå er det big man himself. Ben Knut. Ok. Kjempe. Kom igjen.
Det er godt jobba, kom igjen! Kom igjen! Du kjenner ingen smerte! Kom igjen! Bare gå, bro! Presser da! Kom igjen! Bare fortsett! Kjempebra, det er lett! Ingen problem! 1 minutt! 4! Kom igjen! Kom igjen! Opp! Kom igjen! Åh, det er fantastisk! 3 siste av det. Hva sier du om nivået så langt? 300 kjente, det var bra det her. Så vi får se når du skal ta det. Du fikk bare 7, for det var 28 bare. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, hvor mange igjen? Kom igjen! 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, jeg tror jeg skal være fornøyd hvis jeg klarer det antallet du tok. Hvor mange tok du? 27. Du skulle slå meg, Edmund. Jeg klarer det ikke. Jeg klarer ikke 50 stykk. Ok, men det er bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 30, strekk ut, 37, 38, 38. Det var godt. Er ikke det mindre enn 49? Er ikke jeg sikker? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 1, 42, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, og 5. Faen da! 10, 50, og strekk ut, strekk ut, strekk ut. Skal bare foran, du holder den i. Du har mye, da. Ja, bra! Det ligger an til 59 sekunder. 58. Nydelig, ja. 200 meter igjen. Det ligger an til 59. Det ligger an til 1 minutt. Kom igjen! Bra, Kristine. Halvveis! Bra! Kom igjen! Bra jobba, suveren! Number one! Yes, nå øker du!
Lydig! 100 meter igjen! Kom igjen! Det dine, alt inn! Hold den! Du klarer 1 minutt, kom igjen! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Kom igjen! Ja! 18, 15 meter igjen! 10 meter! Det blir 1-0-1 antagelig! 1-0-1,1! Bra kjøpt! Bra kjøpt! Ok, kom an! Ok, da kommer Rita! Ja! Ja, Rita! Godt tempo tidlig! Ja, fin! Bare push den hardt! Ja! 250 meter igjen! Nydelig! Ligger han til 1.04 slutti! Kom an! Bra hardt! Ja, ja! Ja, bra Rita, kom igjen! 200 meter igjen! Kom igjen! Push! Kom igjen! Du ligger han til 1.06, du må kjøre på nå! Lenger bak, lenger bak! Ja, ja! Kom igjen! Ja, ja! Bra Rita! Halvveis! Ligger han til 1.06! Ja, kom igjen, nå øker du tempoet! Bra! Ja, ja! Fint treff! Bra, kom igjen, kom igjen, kom igjen! Push! Push, kom an! 100 meter, nå drar du på! Kom igjen, kom igjen! 1.07! Ja, ja! Kom igjen! Da blir god nå! Ja, ja! Kom an! Kom an, kom an! All in! Og øke tempoet til slutt! 40 meter igjen! Inn alt! Alt er du har! 30 meter! Yes! Bra! Bare fokus! 10 meter, kom igjen! To tak til nå! Et tak! Der! Ja, du har! Bra! 1.06,8! Ja, bra det, Rita! Du burde enda ta litt lengre tak! Tror jeg! Ok, da er Sander! Ok, du har det du har! Du skreier jo om tida der Edmunds resultat, var det? Ja. Ok, da kjører vi! Det er bra, ja! Ja, fint! Hva er det du har? Vi går til 53 sekunder! Kom igjen! Kom igjen! Lange fine tak, kom igjen! Bra! Godt jobba, husk det! Ting god ut! Husk, kom igjen! Få inn oksygen! Kom igjen! Ja, bra pusting! Tydelig! Bra! Kom igjen! Kom igjen! Det er veldig bra! 40 meter igjen! Kom igjen! Fantastisk! 52 meter, det er bra! Det er veldig bra! Kom igjen! Kom igjen, kill it! 100 meter, kom! Nei, faen! Kom igjen, ferdig! 60 meter! Kom igjen! Kom igjen, 50 meter igjen, kom igjen! Boom! 30 meter! Kom igjen! Hele veien hit! Nydelig! Der! Du er i mål! 53,8! 53,8! Det er en glitch! Med og dette! Fantastisk! Hvordan var det å dette på denne gangen? Kom igjen! Kom igjen! Kjellet! Kom an! Ready! Ja, bra fruk! Gange drar! Nydelig! Kom an! Kjell rytmen! Yes! Kom an, kille, bro! Yes! Kom an! Ja! Kom an! Ikke ro deg ned! Kom an! All in! Yes! Det er bra trøkk! Det er en bra trøkk! Kom igjen! Jeg har det! Kom igjen! Kom an! Kjøre på, Knut! Kjøre på! 50 meter! Fortere! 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 20 meter! Ja! Fortere! 46,1. Åh! Åh, fy faen! Ja, det er mektig bra! Andreas! Kom an! Yes! Ja! Bra energi! Ja, han ligger an til 49! Kom igjen! Ja, kom igjen! 200 meter igjen! Kom igjen! Kom igjen, Andreas! Har det! Kom igjen! Kom igjen, det er viktig! Kom igjen, Andreas! Kom igjen! Ikke gjøre våre å ta en minutter! Kom igjen! Kom igjen! Legg inn sikkert! Hele veien! Kom igjen! All in! Kom igjen! 100 meter igjen nå! Det er bra fokus! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Da er det påslutt tempo! Kom igjen! Hele veien! Ja, kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja, ja! Gira! Kom igjen! Hvor lenge tar den?
20 meter igjen! 10 meter! 51,3! 51,3! Kom igjen! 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 Bongas! Fantastisk! Bongas, kom igjen! Kom igjen, Martin! Kom igjen! Går det? Kom igjen! Ikke gi deg nå! Ikke gi deg nå! Kom igjen! Hva har du da? 80 meter, kom igjen! Kom bra! Kom da! Bra, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! 50 meter! Kom igjen! Og helt det siste, kom igjen! Kom igjen, kom igjen! 10 meter! 10 meter, kom igjen! Kom igjen, Kjellin! Kom igjen, langt nå! Men man ligger av til 47, 43. Bruk beina, kom igjen! Lange tak! Opp med huet! Kom igjen! Ja, kom igjen! 200 meter igjen! Stiger han til 48! Kom igjen! 140 meter igjen! Nei, jeg hopper! Det var dumt. Jeg hadde så bra. Da har vi Chris Collins som skal stille inn mensfysik om 5 uker. Han ligger an 49 sekunder på 300 meter nå. Og prøv å holde der. Kom igjen. Prøv å holde den. Kom igjen. Hold deg. Kom igjen. Ligger an 51. Kom igjen. 120 meter igjen. 100 meter, kom igjen! Kom igjen! 70 meter. 60 meter, kom igjen! Det er ikke sant! Det dekker av det svete, altså! Det er greit. 46,1 må du få den, kom igjen! Bra, bra, bra! Det var bra, bra, bra! Det var sånn her, det var veldig bra. Ja, kom igjen, Ronny! Hjertelig bra! Kom igjen! Hold det her hele veien ut! Nå har vi seg her! Hold deg! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, hold tempo her! 120 meter! Kom igjen! Hold det ut, men! Kom igjen! Kom igjen! 40 meter! Åh! Ja, gratulerer! Slo du med en hundredel eller noe? Slo du med et hundredel. 11, hvor langt har det gått? 29,30. Ja. Det er et halvt minutt igjen. Det går så fort ut. Mange grep var det? Bra! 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 Ja! Kom igjen! Jeg trenet bein i går. Det er markløft, det er ring. Kom igjen! Ja. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, det er helt sinnssykt bra! Kom igjen! Faen, det er bra, altså! Ja, da er det 22! Kjempebra! Jeg vet ikke hvor mye jeg løfter til vanlig, da, men... Jo, men hvor mye løfter du med nå? 63? Ja. Lykke til! Takk! En, to, tre, fire, fem, seks, syv, åtte, stopp. Kom igjen! Sånn, ja. 12, 13, 14, stopp og ned. 16. Nei, det er ikke bra for dere. Jeg kjenner altså. Stopp! Ok. 3. 1. 2. 3. 3. 4.
kom igjen. 6. 7. 8. 9. Bra, Sander. 10. Flyne, kom igjen. Kjør på. 11. 12. Ja. Kom igjen. 13. 14. Jævlig bra. 15. Bra. 16. Bra, fortsett. Kom igjen. 17. Kom igjen, siste nå. Hva er tida? Ja, det er litt lett. Kom igjen, bak her. Kom igjen. 18. Ja, ja. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Godkjent litt mine på et minutt. Det var mange. Nitta. Legg den, du. Kom igjen. 6. 7. Rett opp litt her. 8. 9. Kom igjen. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Kom igjen! Kom igjen! 23. 24. Stopp! Stopp! Ok! Ok! Fokus! Ja, Knut. Bra, kom igjen nå. Kom igjen, fortsett. Rett på. Opp. Det er flott, da. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen, Knut. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Opp. Ah! Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Ah! Hva synes du, Andreas, vi som får delt andreplass i dag, skal vi få 2 poeng eller 2,5? 2,5 må det være. Ja, deler den siste. Ja. Det blir jo, differensen blir jo like uansett, så det blir først 2 og 3. Ja, du ser det at hvis vi hadde regnet som 2, så hadde jeg og Andreas kommet likt. Hvis vi regner sånn som jeg var litt snill da, eller vi var, det var riktig. Og da kan jeg kåre Andreas Adolfsen. Som er 5. Nei, kan du ha 1 der eller sånn? Ja, 5. 4? 4, ja. 4 poeng. Det er faktisk en overlegen seier til Andreas Alfø. Jeg tror han driver med, han driver med jo. Selv om vi hadde regnet på andre måten, så hadde han vinnet uansett.
premieutdeling. Og da er det først sammenlagt vinneren i jenteklassen. Og det er Kristine Kåsa fra Drangedal. Andreplassen i dameklassen gikk til Rita. Bare seg for kyss på munnen, så får du den. Er det varmering her tilbake? I herreklassen ble det faktisk en faktisk, ja. Overlegen seier til Andreas Adolfsen. Takk, Eku. Ja, veldig bra. Kjempebra. Helt fortjent. Nydelig. Andreplassen gikk faktisk til meg, da. Men jeg fortjener egentlig ikke noen premie, så jeg lar egentlig andrepremien gå til vinneren i dips. Som tok, var det 54 dips? 50 var 50 godkjent. Gratulerer, Steinar. Kjempebra du kom. Sikkert du fikk plass. Ja, den ble jeg glad for. Ja, han slo alle. Stå der sammen med han, skal si noe. Han som vant markløftet. Han er på diet og skal stille i Gardermoen Open og NM om bare noen uker. Han skal få pannekaker. Det man venter med fram til oktober. Så jeg måtte bare ha sånn... Trekk datum da! Veldig bra. Seier i Roja. Det var jævlig bra. Hvordan føles det? Det var vondt. Jeg trodde jeg så ut som det ble en annen så lenge konsekvent. Jeg trodde du kom til å få det til 6,2 eller noe. Jeg bare vil si... Jeg timer han bare inn. Bare. Jeg vet hvor bra man blir fordert. Jeg satt på svakstrøm. Jeg foreslår at du gir denne premien til fine damer som du har tatt med her i dag. Ja. Det er veldig hyggelig at du kom, Mona. Mona sånn. Hvis du har lyst til å gi den til henne. Kom an, Mathias. Jo, jo. Bare gå og gi han klem. Hjertelig. Det var litt pingelig for deg. Ellers så har vi fått sponsing av proteinfabrikken. Altså egentlig alle som her kan bare gå og forsyne seg der og ta med seg hjem av de proteinsjokoladene som ligger der. Jævlig bra. Jævlig bra, Knut. Få si tusen takk for det da. Ja, det var kjempegøy. Det var kjempegøy det. Ja, det ble gøy. Det kom ikke noe regn heller. Nei, vi var heldige. Det som var fantastisk, det har jo vært den sommeren i år. Og i dag, når jeg så værmingen for en uke siden, så var det her i dag, lørdag i dag, var den første dagen så å si hele sommeren det var meldt regn. Men det har ikke regnet, så det er bra. Glimrende. De som vil kan bade i bassenget, selv om det er... Jeg har 35 grader i bassenget for anledningen. Så det er ikke noe problem. For de som er litt frosne kan bade. Så Linnea kan til og med bade hvis du vil. Men det hadde vært bedre for en uke siden. Du kan bade, Linnea.